Ja, president, det herlig å være saksordfører, for da kan jeg fortsette, men det ingen har igjen taletid. Så det jo fint, men til Åsland. Poenget mitt er at norsk skogindustri sånn sett er temperaturmåleren på om man driver en konkurransekraftig politikk. For der foredler man en norsk råvare gjennom en norsk verdikjede og selger ut i et internasjonalt marked uten noen som helst tollbarrierer. Det er det jeg sier med at den rødgrønne regjeringen bommet totalt. Det ble en halvering av den industrien under de rødgrønne, og så kom man med en sånn krampaktig tiltakspakke 3-4 måneder før valget, fordi man skjønte at man måtte gjøre noe. Vi har satt konkurransekraft i fokus. Det tror jeg ingen ikke har fått med seg. Vi har tatt samferdsel. Hvem er det som ikke vet at all type samferdsel er førstepri hos nesten alt næringsliv? Vi har satt formuesskatten, og det ser ut som Åsland mener at han sa noe om at de manglet kapital. Ja, er det da, er løsningen da å diskriminere det lokale det norske eierskapet? Er det en god konstruktiv måte å skaffe kapital på? Det er jo tydeligvis Arbeiderpartiets løsning. Vi har satt fokus på å redusere formuesskatten. Det mener vi er viktig for å få i gang de industrielle prosessene ute i lokalmiljøet. Og er det noe som representerer norsk lokalmiljø, så er det norsk skogressurs. Den er til stede til, jeg tror, nesten alle kommuner i landet. Muligens med noen unntak oppe i Finnmark. Vi har kommet med avgiftsreduksjon på biodiesel. Da satt i gang ganske mye prosjekter. Men det er jo ikke momentant at man setter i gang og investerer i sånt. Men det skjer ganske mye. Og det er en betydelig optimisme der ute, rett og slett fordi vi har satt konkurransekraft i fokus. Så vi har gjort en masse. Når det gjelder rekruttering, så kan ikke Åsland heller komme unna at denne regjeringen i eierskapsmeldingen er mye tydeligere enn noen annen regjering har vært før dem. Og da må jeg minne Fylkesnes om da, at det var faktisk 8 år med rødgrønt vi hadde før vår tid. Jeg kan ikke komme utenom det. Og spørsmålet er, dere kan jo sette dere igjennom og begynne å analysere hvordan skal det praktiseres. Hvis Stortinget vedtar en rekrutteringsstrategi, hvilket jeg mener er helt håpløst, når regjeringen representerer og sender klare signaler inn i styrerommene, da jobber de med rekrutteringsstrategier, det er jeg helt sikker på. Jeg tror ikke det finnes ett profesjonelt norsk selskap som ikke jobber med rekrutteringsstrategier nærmest hver eneste dag. Og der har vi tydelige forventninger til at det også skal være representasjon fra begge kjønn, og at den beste kompetansen skal velges. Takk.